Endelig klar til nok en forelesning i praktisk programmering. Opptaket er i gang. Vi har skjermbildet, og i dag skal vi prate om to generelle ting før vi skal hoppe tilbake til objektorientert programmering, som er det tema vi er på i læreboka. Så vi skal snakke om globale versus lokale variabler, og vi skal snakke om passing by reference og passing by value, som handler om hvordan vi behandler argumenter i en funksjon. Så de to tingene skal vi ta nå. Og når vi er ferdig med det, så må dere minne meg på en ting til, at vi skal si noe om installasjon av pakker. For det er noen av dere som sikkert er ivrig, i hvert fall noen kanskje, som blar litt fremover, og kanskje har sett at vi skal installere noen pakker. Og da skal vi ikke følge læreboka helt. Så det får vi se hvor mye vi rekker i løpet av den første timen. En sup kaffe. Og da må vi sette oss ned, og så skal vi lage noen eksempler med globale versus lokale variabler først. Og det her, for dere så er det ikke så ille, for dere har ikke programmert så mye før, men for oss andre som har gjort det, så er det litt uvant. Men ikke kjempeille. Nei. Velkommen. En student som var enda tregere enn foreleseren, det er veldig, veldig bra. Global vs. local, da, for å holde oss til engelsk. Py. Og så må vi ha PowerShell til, som til vanlig. Så vi kaller my global da, bare for å... Så en variabel som er i, hva skal vi si, i fila hvor programmet eller skriptet ditt er, den er global. Du definerer den på globalt nivå, den er ikke definert i et scope. Og hva heter scope på norsk? La oss kalle det et område. Eller en, ja, la oss bare holde oss til området. Vi finner bedre ord etter hvert. Hvis du definerer noe i en modul, i en annen fil, så er den variabelen egentlig begrenset til den fila. Du kan hente den ut, men du kan kanskje ikke tukle så mye med den. Og hvis du skal hente den ut, så må du eksplisitt gjøre det. Husker dere den her, hvor vi hadde bitte litt kode i en modul, eller en fil som vi kalte testing module. Og for å hente ut navn, så kunne vi ikke bare skrive name, vi måtte skrive testing module og så punktum name, for å hente ut den verdien derfra. Så den er den variabelen name. Vi kan åpne den modulen. Den variabelen der, den er lokal til den modulen. Og hvis du skal bruke den i skriptet ditt, så må du altså hente den ut. Men det var egentlig ikke det. Du kommer der forbi. Ja, bra. Ikke snubler ledningen. Nei, den her, ja. Ja, og den, ja, men det gikk bra. Nå er du trygg. Men det her er kanskje litt åpenbart, altså når du har det i en annen modul og sånn, så skjønner vi det. Men det jeg tenkte jeg skulle si noe om, det er når vi er i samme fil. Så myglobal, den er lik, ja, en liste, kan vi si det. 1, 2, 3. Og så definerer vi en funksjon. Som tar input. Da skal vi ta og slå på den indent-greien som alltid slår seg av. Print arg. Print my global. Sånn. My funk. Hei. Og hvis vi leser koden her, så kaller vi altså funksjonen myfunk, som går opp hit. Argumentet vi sendte inn, det var tekststrengen hei, så printer den hei. Og så prøver jeg meg på en smartis her, at jeg tar og
skriver ut my global, som altså ikke er sendt til funksjonen. Og det her går overraskende nok bra. Vi må teste det først. Altid teste. Har den glemt stien igjen nå? Jeg drev og slett med den her i går at den plutselig begynte å glemme stien. Så nå tror jeg bare vi gir. Det var litt irriterende med tanke på at det har fungert lenge, men vi kan gi full sti, og så var det global. Så det gikk helt fint. Så det er det første dere legger merke til. Ok, altså en global variabel, en variabel i fila di, kan brukes direkte i funksjonen, selv om den ikke er sendt som input. Det der synes jeg er dårlig koding. Jeg mener at dere bør ikke holde på sånn. For hvor kommer den derfra? Og hvis jeg da endrer navnet på den til my global x, og så kjører jeg koden min på nytt, så får jeg selvfølgelig beskjed om at oi, plutselig så finnes ikke my global. Hva skjedde? Jeg har jo ikke endret noe i funksjonen. Så det her er veldig dårlig koding. Så selv om det fungerer, altså at en global variabel kan bruke sin funksjon, så ikke gjør det. Send eksplisitt inn. Jeg trenger ikke kalle den. Ja. Og for det der fungerer også. Er dere med? Nå har vi altså et eksempel hvor jeg sendte den inn som en variabel, og det er jo det vi alltid har pleid å gjøre, og det er måten det bør gjøres på, for da er det eksplisitt hva dere gjør. Det som er overraskende for oss som har programmert i andre språk, er at det altså fungerer helt fint å la være, for da vil den sjekke globalt om det finnes en variabel som heter det, og den vil bruke det. Sånn. Så bare kjør det på nytt. Ja, det gikk helt fint. Men, klarer vi å endre en sånn variabel? My global append. Og da er jeg selvfølgelig så kreativ at jeg kommer ned et firetall. La oss bare se hva han sier da. Ja, fortsatt fornøyd. Men, hvis du prøver å skrive ut variabelen etterpå, så er den uforandret. Det er min teori da. Og hvis ikke, så er det enda verre enn jeg trodde. Ja, da var det verre enn jeg trodde. Jeg mente jeg hadde lest meg opp på det her og hadde full kontroll, men da vet vi det, at det her er kjempeskummelt. Kan vi gjøre noe annet med den? Ja, vi kan prøve en ting til. Jeg lurer på om jeg vet hvorfor det der gikk. Siste variant. Og hvis det også går, så har vi lært enda mer. Så nå setter vi den til 7, 8, 9. Ja, der fikk vi den effekten jeg ville. Og det der er mystisk. Uansett, det første poenget, ikke gjør det. Ok? Ikke bruk globale variabler i en funksjon uten at du sender det inn som et argument. Ting du skal bruke i funksjonen, sender du inn som argument alltid. Eller så tror jeg du kan, det er mulig, du kan gjøre sånn som det her. Hvis du virkelig, virkelig, virkelig veldig gjerne har lyst til å bruke en global, så kan du si fra at den er global. Skal vi se om det funker? I sted så fikk vi altså at endringen ikke hadde noe effekt. Jeg må bare sjekke om det da funket det. Og det der er måten å gjøre det på. Altså, hvis du på død og liv ikke har lyst til å sende inn som et argument, så må du i hvert fall si fra, sånn som alle sammen skjønner det, at den vi bruker nå er en global en. Så den koden her er grei. Det der er krise. Og det der er greit igjen, hvor du sender den inn. Men ikke bruk globale uten å si fra at den er global. Ja. Der føler jeg at jeg kan ikke banke det inn på flere måter. Gjør det samme som jeg gjorde nå, se at det er skummelt.
Det er den linja der da som er skummel når du gjør det på. Vil du altså bruke globale uten å vite om, så er det den der som er overraskende, for den har ingen effekt. Versus my global append 4 som vi prøvde i sted, den funka jo. På en måte det blir uforutsigbart hva som skjer. Så bare, vi er enige om at det gjør vi ikke. Så når vi kjørte det der, så var det sånn at det faktisk blei endret. Mens den andre varianten, så blei det ikke endret. Jeg vet hvorfor, og det kommer vi til nå, men moralen, og det viktigste er at dere skal ikke gjøre det der. Ja. Så. Alt som skal brukes, sendes som argumenter inn til funksjonen din. Punktum. Det er god kodestil. Og hvis du på død og liv skal bruke en global, så får du skrive global på den første linja og si fra hvilke variabler som er globale. Hvis dere fortsatt ikke skjønte det etter at jeg hadde prøvd å si det på tre forskjellige måter, så er den eneste måten å skjønne på er å skrive et tilsvarende eksempel og prøve. Og det er selvfølgelig veldig fristende, for det er jo av og til litt kjedelig å drive og definere arg 2 og så videre og så videre. Og når du har de globale variablene tilgjengelig, men ta dere tida til å skrive to ord ekstra og få robust kode i stedet for å jukse. Skal vi se. Print. Og den der nå skal vi ta pass by. Greit. Nå sender vi inn et eller annet. List, append. Eller skal vi se appending list. Vi skal legge til 4-tall, akkurat sånn som vi gjorde i sted. Og så skal vi skrive ut lista. Sånn. Og så skal vi noen gang holde oss til 1, 2, 3, 4. Eller 3 da. 4-tallet skal vi legge til. Print list before. My list. Og så skal vi selvfølgelig kalle den der funk. Ja, skal vi kalle den myfunk også da, bare sånn. Det er ikke så viktig, men sånn, og den tar mylist inn. List after. Og så ser jeg at jeg mangler noen fnutter her. Sånn. Da begynner det å bli fint. Så vi har altså en liste 1, 2, 3, 4. Så har vi en funksjon som tar og legger til noe på lista. Og skriver ut lista, bare sånn for moros skyld, og så har vi den lille koden vår da, som er tre linjer her. Og så er da det som er viktig, det handler om når man snakker om pass by reference og value, er hvorvidt du faktisk endrer den verdien du sender inn til funksjonen. Hva skjer med den der når den sendes inn i funksjonen? Er den uforandret når funksjonen er ferdig, eller er den samme? Og da er det sikkert noen av dere som allerede nå skjønner at den kommer til å bli endret, for det gjorde den globale variable. Så vi må prøve å kjøre det her, som vanlig. Og nå var vi pass by. Så før vi kjører, så er det 1, 2, 3, og så tar vi og kjører funksjonen vår som legger til noe, og etterpå så er den 1, 2, 3, 4. Ok. Vi skal ta og lage en... Jeg tror vi lager en kopi igjen nå.
Og så skal vi kalle den der app for append. Og så kaller vi den der for setting. Nå skal jeg prøve å gjøre det samme, men nå skal jeg prøve å sette lista til, til en ny liste. Og for å holde oss til de spennende tallene i sted, så blir det 789. Og så kjører vi nå den der myfunc-set. Så det er akkurat den samme øvelsen som i sted, men i stedet for å legge til det firetall, så prøver jeg å bytte ut 1, 2, 3 med 789. Veldig banal kode. Så vi ser at lista før er 1, 2, 3, og så når vi er inne i funksjonen, så får jeg lov til å endre den til 789. Men når jeg kommer tilbake, så er den blitt 1, 2, 3 igjen. Og for å gjøre dette helt tydelig, hvis jeg bruker den app, hvor jeg bare legger til et firetall, så hadde det effekt. Ikke sant? Nå skal dere skjønne hva som foregår, og dette er utrolig viktig, og det har noe med hvordan Python fungerer. Det som blir sendt til funksjonen, det er et navn på en ting. Og den er sendt, eller kall den peker hvis du vil, men den er sendt som en verdi. Så du kan bruke den pekeren til å peke på ting som du vil endre. Så her så bruker du altså det navnet, og du endrer det den peker på. Men her så endrer du ikke det den peker på, men du endrer hva den peker på. Ser dere forskjellen? Her oppe så peker den lista der på en liste som er lagret en plass. Og så endrer du den lista. Det går helt fint. Men her nede så endrer du hva lista peker på. Og det man da pleier å si da, hvis man skal prate riktig, det er at pekeren eller navnet er sendt som a value. Den er sendt som en verdi som vi ikke har noen effekt hvis vi endrer. Effekt utenfor funksjonen. Men vi kan endre det den peker på. Nå skal jeg prøve å tegne litt for dere som er her. Så vår variabel list, det er navnet på en liste. Så den lista er her. Og vi kan gjøre så mye vi vil med den lista. Og når vi tar og prøver å sette den til noe annet, så peker vi til en annen liste. Det var litt dumt at jeg gjorde det sånn. Og jeg skal bruke den samme. Vi prøver å tegne list imellom. Her er variabelen vår. Det er navnet på den. Hvis vi prøver å endre den, sånn som vi gjør i denne set-funksjonen, så setter vi den til å være navnet på den i stedet for. Og da forsvinner den der pekeren der, eller navnet. Men lista finnes fortsatt, men vi har ikke noen mulighet til å få tak i den. Når du gjør det her i andre språk, så er det faktisk sånn at du får deg, ja, hva skal jeg si? Den navnet her, det er ikke en navngivning, men det er faktisk beholderen. Jeg bare prøver hvordan jeg skal forklare det beste dere. Og uten å nødvendigvis trekke inn så mye kunnskap om andre språk. Ja, jeg tror vi holder fast ved det. Så for de som kommer fra andre språk, de er ikke her i dag. Så vi gjør det så enkelt. At
Alt i Python er et navn. Det er en navn på en ting som peker på en ting. Og det betyr altså at når du sender inn en funksjon som en verdi, så kan du endre det den peker på, men du har ikke lov til å endre hva den peker på. Så det vi gjorde i funksjonen vår, det var at den pekte til den der, og så tok vi den, og så la vi til litt grann. Men å prøve å endre hva den peker på, det var forbudt. Jeg tror egentlig bare det må bli konklusjonen, ja. I stedet for å gjøre det så komplisert. Alle variabler er navn som peker på en ting. Vi har lov til å endre hva det peker på, men ikke hva det peker til. Endre den tingen det peker på, men ikke endre hva det peker på. Vi lager altså ikke en ny ting. Vi driver og endrer på den. Ja, dere må skjønne det da. Ok? Eller bare memorere det. For det her kommer til å gå gærent for dere. Og jeg har et artig eksempel som gjør at det blir enda tydeligere at vi gjør det fortgjortere feil. Så vi skal lage en... Og dette eksempelet er en favoritteksempel. Skal vi se. Vi kan holde det i samme funksjon. Og den skal vi kalle bare myfunk. Opt. Ja. På den første funksjonen der så står det jo print list. Men du har ikke definert bare list. Så henter det. Derfra. Argumentet som kommer inn i funksjonen. Hvor kan det fra henne? Der hvor jeg kaller den. Her nede. Ikke sant? Skal vi se, bare... Hvorfor da? Du har ikke skrevet at det list skal være en dot det også. Jo. På linje 18. Og det er my list? Ja, men det er bra, veldig bra at du spør. Nei, men det er kjempebra at du spør, for det er ikke bare du som tenker det her nå. Og det er ikke uten grunn at jeg skriver my list en plass og list et annet sted, for det er for å få det spørsmålet der. Så la oss hoppe opp til den funksjonen her. Og, takk skal du ha. Så her står det list. Og det er navnet på argumentet som du sender inn. Og det er det navnet du bruker inni funksjonen. Men det der er bare definisjonen av funksjonen, og jeg kunne kalt den der list for tullball. Og så måtte det stå tullball, tullball. Når jeg senere bruker den funksjonen, så sender jeg inn hva jeg vil. Riktig nok vanligvis er liste da, sier jeg bruker append. Men hva variabelen heter, har ingenting å si. Så for å gjøre det helt tydelig, så kaller jeg da variabelen min for myList. Sånn at du ser at det er ikke den samme. Og det som er viktig da, er at da sender jeg den variabelen inn til funksjonen, og i funksjonen så vil den få navnet list. Så bare skille funksjonsdefinisjonen fra variablene som vi bruker senere. Det er bare, i definisjonen så er det bare et navn på hvordan du har lyst til å bruke det inni funksjonen, men verdien til variabelen eller argumentet bestemmer du når du kaller den. Og for å gjøre det enda tydeligere så trenger jeg jo ikke bruke noen variabel her. Jeg kunne jo ha sendt inn array eller lista direkte sånn, ikke sant? Er med nå, alle sammen, at det vi sender inn til funksjonen her, argumentet inn, det blir tilordnet til den variabelen som vi har gitt et navn der, og som vi velger å bruke inn i funksjonen. Prøv det, hvis dere kjører dere fast. Ok. Greit. Jeg kan godt si appending her også. Appending to list. Og så kan vi se list. Append. Hva da? Nei. 10. Jeg ble kreativ nå. Kommer helt til 10. Så hva sier vi her?
Jo, vi sier at at vi skal ha en liste som er frivillig, og den starter som tom, ikke sant? Og hva er grunnen til at vi har det sånn? Jo, det er for å kunne slippe å ha input. Hvis vi er lat, så er det sånn at vi, denne funksjonen er den slipper å ha input på den. Så vi kan jeg hopper over litt nedover her. Bla, bla, bla. Så hvis vi tar den der myfunk opt. Første gang vi kjører den, jeg skal bare si exit 0 så vi slipper å kjøre det andre. Første gang vi skriver ut den, kjører den, så får vi ok, vi har ikke noe input, så da bruker vi default-verdien, som er en tom liste. Så legger vi til 10, og så skriver vi den ut. Enig at vi får 10 da. Tom liste, og så legger vi til et tital, så skriver vi ut lista 10. Ok. Kaller vi funksjonen en gang til. What the f... Nei, men det her går jo ikke an. Altså, i andre programmeringsspråk så går det her ikke an. For hva står det? Jo, det står jo for i svarte at hvis jeg tar funksjonen min og ikke har noe input, så skal jeg sette list til en tom liste. Og så legger jeg til et tital, og så skriver jeg det ut. Men jammen, når jeg, andre gangen jeg kaller den, så får jeg ikke ut ett tital, jeg får to. Og gud bedre, hvis jeg gjør det en gang til, så får jeg selvfølgelig 3. Dette går jo rett i dass. Så hva er det som foregår? Det er akkurat det samme som når vi hadde den her oppe, at den liste, den blir opprettet første gangen funksjonen kjører, og den er navnet på noe. Den peker på den lista, så første gangen du kjører det her, så peker den på en liste som var tom, og så legger du til et tital, men den peker fortsatt på den lista neste gang du kjører, og da er den ikke tom. Da har den et tital. Og kjører du igjen, så legger den til et tital, og så peker du på den lista som har to tital. Så poenget er at hvis dere skal ha frivillige argumenter som skal være tomme, for eksempel lister, så kan du ikke gjøre det sånn som det der. For det gikk jo ikke. Og jeg må innrømme at når jeg lagde løsningsforslaget på 3-eren, nei, 4-eren, den som dere holder på med nå, så fant jeg ut det der. Jeg var faktisk ikke klar over det. Fordi at det er så uvant for forhold til andre språk. For du sier jo at den skal være tom. Men vi må altså huske at alt i Python er et navn på noe. Det peker på noe. Og når det først er lagd, så er det der. Så det vi må si, det er none. Og så sier du, for at det er det navnet på ingenting. Og ingenting vil ikke fortsette å eksistere. Og så sier du at if list is none, så gjør du det om til en liste. For ingenting, det er hverken liste, eller tekststreng, eller tall, eller noe som helst. Det er ingen verdens ting. Og så prøver vi nå da, og ser om det her ble bedre. Da fikk vi det vi ville. Ikke sant? Hvis du ikke gir noe input, så skal du bruke standardverdien som er tomt. Og så legger du til et tital. Og du får jo 10. Eller en liste med 10. Og neste gang du kjører funksjonen, så skjer det samme. Så det her er bare å lære seg at hvis dere skal ha frivillige argumenter som er tomme, så må dere bruke den besvergelsen her. Det eneste unntaket er tekststrenger, fordi at de er ikke mulig å endre. Så det kan jeg jo vise da for moro skyld. Ta den samme funksjonen, opt string, og da går det helt fint å si at string er en tommen. Så kan vi ta bort det der.
Jeg skal prate litt om det, det vi kaller det, changing string. Ja, for moros skyld så kan vi jo ta og gjøre det sånn da. At uansett hva vi... Nei, jeg tror vi skal gjøre det omvendt. Sånn, uansett hva vi får inn, så skal vi sette hei foran. Og så skal vi skrive det ut. Så kan vi ta de samme tre linjene her. Sånn og sånn. Og hvis det hadde fungert likadan som en liste, så ville vi fått hei, og så hei hei, og så hei hei hei. Jeg er enig i det, for her oppe så har vi ikke brukt det trikset med noen. Men det får vi ikke da. Det funker helt fint. Vi får hei og hei og hei. Ikke noe problem i det hele tatt. Mens når vi gjorde det med liste, så fikk vi jo 10, 10, 10 og 10, 10, 10. Hva er forskjellen? Jo, det er den bitte lille artige forskjellen at en teksttreng kan ikke endres. Den er immutable. Så det betyr at når vi gjør linje 20 der, så lager vi en ny. Vi peker ikke på den samme. Vi har en tekststreng i en boks. Og når du prøver å endre den på linje 20, så lager du en ny boks. Og så sier du at det er det den skal peke på. Så hver gang du kjører den her nå, så på linje 20 der, så endrer du den til å peke en annen plass. Og dermed, så når du kjører funksjonen på nytt etterpå, så er den biten glemt. Men for en liste, så kan den endres på. Så lenge du driver og gjør append og sånne ting, så peker du til den samme. Ok, skal vi gjøre det enkelt for oss selv? Det kan vi gjøre, og da sier vi at da bruker vi denne konstruksjonen alltid. At hvis du skal bruke noe som er frivillig, som skal være tomt, så setter du det alltid lik noen. Og så gjør du alltid den testen på linje 12 og 13. For da trenger dere ikke tenke på at det er en forskjell mellom liste og string. Men det handler altså rett og slett om hva som er lov til å endre, og hva som ikke er lov å endre. Og yes, det her er teknisk, men det må bare nevnes fordi at dere kommer til å få uforklarlige feil hvis dere ikke skjønner det. Ok, så vi har global versus lokal. At det er fy-fy å gjøre sånn som jeg gjorde nå her, hvor jeg bruker en global uten å sende den inn, eller uten å si fra at den er global. Vi husker at alt i Python er et navn som peker på noe, og dermed så vil det være sånn at når du sender noe inn, så vil du faktisk endre den lista. Den er faktisk endret utenfor funksjonen nå. Og det her er veldig forskjellig fra andre språk, for der snakker man om pass by reference og pass by value. Og i andre språk, hvis du sier at du sier pass by value, så vil ting du endrer ikke være synlig utenfor funksjonen. Men det handler rett og slett om hvordan språket Python er lagd, at alt er et navn. Så da kan dere se det opptaket her igjen, på dobbelt hastighet da, for det ikke blir så kjedelig, og prøve å få det banka inn. Skriv noen eksempler selv, så dere skjønner i hvert fall hvordan det fungerer, og jeg kommer ikke på eksamen til å spørre om ligner det her på pass by reference eller pass by value, det er bare for å ha litt knagger og sånn. Jeg vil bare at dere skal skjønne hva koden gjør, sånn som dere skriver kode som fungerer. Det er målet. Og da har jeg 4 minutter til å vise installasjon, som er i læreboka på 46 eller noe sånt. For det er sikkert noen som begynner å bli... Skal vi se? Der kanskje. Skal vi se? Her kommer det på 46. Når vi skal endelig begynne å lage et prosjekt. Når vi lager et prosjekt, så kan vi da installere prosjektet vårt som en modul i Python, sånn at alle andre kan bruke det. Ikke bare akkurat i vår mappe, men noen andre. Og det er veldig fint. For å få til det, så trenger du
Ja. Egentlig bare pip. Og så distribute, den har ikke endret navn for lenge siden til setup tools, og den er inkludert i Python. Og det er jammen pip også. Så du trenger ikke installere 1, du trenger ikke installere 2. Og installere 3, det trenger du, men det kan du altså gjøre med den pipen som allerede er installert. Så hvordan ser det her ut? Jo, den pipen, det er rett og slett skript som du kan kjøre i Windows. Det er ikke begrenset til å kjøre det inni Python. Og hvis du har lyst til å se hvor det ligger hen, så kan dere gå i Python-mappa deres. Så ser dere at det er en som heter Scripts. Den mappa der, der ligger pip. Og nå ser dere at jeg har allerede installert Nose da. Men den pipen der, det er den dere bruker til å installere. Så nå skal vi bare vise, ja, fortsatt 2 minutter igjen, bittelitt rann bruk av pip. Forskjell. Først dere kan gjøre er bare se hva dere har installert fra før. Piplist. Og da får dere den feilmeldingen der hvis dere ikke endrer stien. Men da tenker jeg at akkurat nå, så, og da står det her at du kan gjøre akkurat den samme besvergelsen som du gjorde for å få Python i stien, ikke sant? Bare at dere må huske på å endre den her, hva nå dere har, hvor dere har installert Python. Men nå skal vi jukse litt, så vi gir bare full stiv i, det må gå like bra. Pip, list. Der, ja. Det er de pakkene som er installert, altså utvidelser til Python med funksjonalitet. Så her er pip i en eller annen versjon, setup tools i en eller annen versjon, og nose. Når dere kjører det her, så vil dere få beskjed om at pip er utdatert, og dere vil få beskjed hvordan dere kan oppdatere pip. Og da gjør dere akkurat det. Og så etterpå, så hvis dere skal, da vil dere også se at setup tools er utdatert. Setup tools. Hvis du skal oppdatere noe som du allerede har, så sier du at du skal installere med minus u. Og så er det selvfølgelig at jeg må gi den lange stien, ja, greit. Install, minus u. Men nå er min oppdatert da, så vidt jeg vet. Traff jeg. Der står det, requirement already up to date. Og så står det hvor den var en, og den forsvant ut av skjermen. Men det vil dere se selv da. Den, det havner i da lib. Skal vi hoppe fort litt. Så inni her så har du forskjellige, hva skal jeg si, utvidelser til Python, standardting og det som vi installerer. Så, ja. Men det viktigste var egentlig det her at pip kommer med, distribute heter setup tools, og er også installert. Virtual Env trenger du nesten garantert ikke, i hvert fall ikke min testing. Så det eneste dere trenger det er å installere Nose. Og det er altså pip, install og Nose. Og han ber dere jo om å google rundt og sånne ting. Jeg tenkte det var like greit å avsløre sannheten med en gang, at det er så enkelt. Og hvis dere passer på å angi stien riktig, så blir det sånn da. Bare pip, install, nose. Og jeg legger jo også merke til at, at han ikke, for vi får beskjed om å se på videoen, sånn så han skal få solgt litt flere bøker. Og det er for så vidt en ærlig sak, men vi trenger ikke det. Pip, install, nose. Og det er faktisk sånn at dere kan kjøre pip, install, nose, og sannsynligvis bare det får dere beskjed om at pip er utdatert, og så får dere se den lille linjen dere må kjøre for å oppdatere pip. Og that's it. Så da tar vi en pause til 15:15.